morgen, folkens. Velkommen tilbake til en ny vlogg. Som dere hører, er jeg kanskje litt andpusten, eller puster litt mye. Og det er fordi ute nå, så er det sørme nesten 30 grader. Det er helt sykt. Så, siden det er så varmt, så tenker jeg å hente en is, siden det er perfekt når det er varmt. Perfekt. Jeg klarer ikke å vente. Det er en god is. Det er virkelig en god is. Det er virkelig så varmt nå. Dere lurer sikkert på hvorfor jeg har på meg bukse når det er så varmt. Og det er fordi jeg møtte Bo i stad. Han har lagt to billetter til den nye Spider-Man-filmen, som tydeligvis er veldig bra. Så vi skal nå gå og se den. Han skal gi meg en billett, så tusen takk til deg. Og vi skal skate til kinoen. Ok, nå har vi møtt opp med Bo. Vi skal stikke på kinoen nå. Vi har med brettene. Skal vi cruise litt? Da temaen oss opp, og så er vi på kino. Another sprint, another step, another day, another breath. Been chasing dreams, but I never slept. I got a new attitude that a lease on life is a piece of mind. It's seeking to find, I can sleep when I die. Want a piece of the pie, got the keys to the ride. And shit, I'm straight, I'm on my way. I kinoen er det så sjukt mange spots for å skate, så nå skal vi skate, ja, dette spotet. Ja, vi må gå inn nå. Ok, nå stikker vi inn til kinoen. Let's go. Tusen takk. Takk. Så kinoen startet tidligvis om 20 minutter, så vi bare henger litt utenfor og skater egentlig. Chiller. Backside. Start filmen. Er du hypa? Er du hypa? Hva da? Når du vil opp på Storytel.no. Maximum taste, no sugar. Hvilken film skal du se? Spiderman. Så hvis du ikke elsker den, betyr... Fy søren, folkens. Den filmen var sjukt bra, og nå er jeg på vei hjem. Bo synes også den filmen var sjukt bra, og jeg er sjukt glad for at vi gjorde det. Vi fikk masse ut av dagen, og ja, jeg er veldig glad. Skal vi se. Har vi noe godt her? Yes. Det er noen gode feider. Bringbær. Det har vært en sykt nice dag. Vi har fått gjort utrolig mye. Jeg redigerer vloggen på Mac-en nå, og jeg ser at det har vært en skikkelig produktiv dag. I morgen drar jeg til Sverige. Det kommer masse vlogger derfra, og jeg skal vlogge i morgen også. Jeg beklager for at det ikke har vært så mange videoer i det siste, men det kommer til å komme mer. Så, hvis du likte dagens video, må du huske å legge en tommel opp. Hvis du ikke har gjort det før nå, må du huske å abonnere. Det er veldig viktig. Og gjerne trykke på bjellen, så du får vite når jeg laster opp videoer. Så, da snakkes vi vel i neste video. Ha det bra. Seian.